Nå skal jeg si noe som muligens kan være kontroversielt. Jeg håper ingen reagerer negativt. Jeg mener i hvert fall overhovedet ikke noe vondt. Og mener på ingen måte å liksom, uttrykke meg rasistisk eller noe. Men jeg hørte for bare 2-3 dager siden på en podcast jeg hørte på, så var det, hørte jeg noe som jeg aldri hadde hørt noen si før, men vedkommende sa med ganske stor selvfølgelighet at kinesere har ikke det vi kaller indre monolog. Altså at du har en stemme i huet som på en måte snakker tankene dine, faktisk i forrige episode. Yes, yes. Hvis du husker hvor du var, så. Ja, ja. Ja, der ble jeg dessverre avbrutt av dataen min restartet, men det som jeg var inne på, det var at altså, apropos det du sa om å føle seg fremmed i et østlig tankesystem og sånn, at det slo meg da jeg først hørte det her om at kinesere da visst nok ikke har indre monolog, og så hørte jeg deg nå snakke om det her og føle seg fremmed i det og sånn, så slo meg at det med å be here now, som i hvert fall i sånn der meditasjonspraksis og sånn ofte handler om å på en måte stille hjernen, det må jo være forbannet mye lettere hvis du ikke har en indre monolog til å begynne med, på en måte. Ja, det kan du si. Så det bare slo meg det, og den følelsen at det er fremmed, at kanskje det er mye lettere for en asiat, liksom, jeg vet ikke. La meg bare si det, at om noen skulle høre på det her, som er kineser, og kan bekrefte eller avkrefte det her med indre monolog, så er jeg dritinteressert i å snakke med vedkommende. Og kanskje, altså, hvis det er en kineser vokst opp i Norge, som har indre monolog, men vet at kinesere ikke har det, vokst opp i Kina, og har følt på den forskjellen. Eller, altså, hvis det er noe ved det her, så er man absolutt interessert i å finne ut mer om det. Jeg ville vært ganske sikker på at hvis de har vokst opp i Norge, så har de akkurat samme monologen som oss, at det går på språk og... Men jeg har aldri hørt akkurat det. Det ville jeg også trodde, at det går ut går på språk og hvilken del av hjernen du bruker og sånn. Men faktisk, nå skal jeg ikke påstå noe som helst ting her, liksom. Altså, at, men jeg må jo erkjenne at det er facts at før jeg hørte om det her, så hadde jeg jo faktisk et intervjuobjekt på podcasten som fortalte at han har ikke indre monolog. Og det er en halvt filippinsk rapper vokst opp i Norge. Okay. Men med norsk som morsmål, som lærte seg filippinsk i voksen alder. Altså liksom, uansett da, så er det... jeg husker en annen ting som fascinerte meg... Det var en brite som het Alan Watts, som var en sånn britisk fortolker av Zen, som også var viktig i hippietiden, for så vidt. Og han snakket litt om det, hvordan det japanske språket former hvordan de oppfatter virkeligheten. Han sa at japansk, visst nok, de har veldig få, eller de har ikke substantiv i det hele tatt, eller noe sånt. Altså, de har ikke ord for objekter som er i stillstand. Et bord, en stol, og så videre. Det er mer, det er boring, og det er stoling. Ting er prosess. Og det, så et bord er noe som er Se på det treet står borte i hjørnet der og borer seg, liksom. Ja, altså, språket fungerer sånn at de ting beskrives som prosesser. Sånn at det treer. Altså, det står og treer seg, liksom. Og det liksom gjenspeiler en måte å se naturen, som at naturen er ikke stagnert, den er alltid i flyt og bevegelse. Når du sier det her, så kommer jeg på at jeg tror jeg har hørt han Alan Watts si the earth peoples in the same way an apple tree apples.
Exactly. Han hadde, jeg husker akkurat det uttrykket, som jeg synes det var veldig kult. Ja, så at the world people, that's just what it does, som jeg sier, it just creates. Og det er klart, når språket er på den måten, så vil det produsere filosofi som er annerledes enn det vi produserer med latinske og germanske språk, da. Men det er klart, det er noe med den der, altså det fjerne er eksotisk og spennende, ikke sant? Og det var det som var når jeg, i hvert fall jeg var tenåring, og kanskje for hele hippietida som sådan, ikke sant? Det der med at vi er så lei av oss sjøl, lei av foreldra våre, bla, bla, bla. Så man ser til andre sida, og der fins sannheten, liksom. Der den mystiske vismannen i Himalaya, liksom. Det er de som har skjønt livet. Og så setter man seg inn i den filosofien, og så plutselig så får du et helt annet perspektiv på hvordan ting er satt sammen. Men samtidig så blir man litt fremmedgjort fra seg sjøl, da, ikke sant? For at jeg tror i hvert fall det er noe i at det språket man sjøl bruker, er nærest, og at den måten å beskrive verden på som kommer fra liksom vår kulturbakgrunn, resonnerer dypere for oss enn hva en tibetansk eller japansk eller kinesisk teori vil gjøre, da. Selv om vi har stor nytte av liksom utvekslinga, så det er bare en egen verdi å ta vare på eget språk, og at man vil forstå både seg sjøl og verden bedre hvis man lærer seg å bruke det så nøye som mulig, eller noe. Jeg har hørt noen påstå det samme om rusmidler og sånn. At noen mener at på en måte Vi fleip er for en eksempel ligger for nordmenn, da. Ja, nettopp, ja, akkurat. Jeg har en kamerat som har tatt mye rart, som har vært innom alt mulig, på en måte. Men og deriblant også, han har en del erfaring med det voldsomt kraftige psykedeliske stoffet ibogain. Som jo er en trebark fra Afrika. Og han syns det at på ibogain kan han ha opplevelser som føles veldig sånn eksplisitt afrikanske, på en måte, da. Plutselig er det masse visions av sånne stammer som beveger seg, og liksom med sånn derre Ja, han har på en måte ser for seg ting som han merker at det er på en måte afrikansk og ikke nordisk, da, på en måte. Som om ja, nå er det en bit av Afrika i psyken hans, liksom. Eller Ja, det høres interessant ut, det. jeg har aldri ja, det er sånne ting som jeg har hørt uten å på en måte noensinne forfølge. Jeg veit ikke hva jeg tror om det sjæl. Men jeg har jo også hørt noen si det om næringsinntak, liksom. At det er du har på en måte mest utbytte av å spise grønnsaker som vokser i det området du er fra, som på en måte forfedrene dine har spist, og som kroppen er liksom tilpassa. Ja, litt sånn random, vi skal ta en random digresjon, så er det mange ganger jeg har tenkt liksom, besteforeldrene mine var alle ganske sunne og levde relativt lenge. Og dem spiste jo, det var potet og gulrot, det da. Jeg husker når det var sånn derre diett craze om at man absolutt ikke skulle spise potet og brød, liksom. Fordi da ble du feit og dårlig, eller hva? Så jeg klarte ikke å gi opp den der. Ja, men faen, dette er jo det våre forfedre har liksom vært fostra på i årtider.
At det ja, rett liksom nok bare et par hundre år da. Kjøttkake og poteten fisk, kommer fra Latinamerika. Jeg vet ikke, det litt digresjon, men også altså, når jeg har en bestefar som ble 95 og en oldemor som ble 99, og så tenker jeg, sånn, ok, hvordan kom de dit? Ja, det var standard norsk kost. Det kom en bok, jeg husker ikke hva forfatteren heter, men kom for noen år siden, der han snakker om akkurat det som du snakker om nå. Før, og han skiller mellom, at han deler opp i på en måte to ting. Det ene er food. For å være food, så må det være basically noe som oldeforeldrene dine kunne spise. Og nå var du borte, du var borte et minutt, men nå kom du tilbake. Beklager. Fikk jeg sagt prøv å flytte litt på meg igjen. Nå hører du meg, eller? Ja, nå ser jeg og hører. Ja. Hvor langt kom jeg? Jeg begynte å si at en fyr hadde gitt en bok om mat og bla bla bla. Det kom jeg, eller? Nei, det fikk jeg ikke med. Jeg rakk akkurat å si at besteforeldre hadde sånn og sånn kost, og så skulle du til å si noe. Ja, jeg skulle til å si at det kom en bok for et par år siden om akkurat det du snakker om der. Hvor, jeg husker ikke hva han heter nå, men forfatteren deler inn i det som man kaller food. For at noe skal være food, så er det basically noe som oldeforeldrene dine kunne spise. Okay. Og det som ikke er food, det kaller han food-like substances. Marshmallows, liksom? Ja, i stor grad så er jo at veldig mye av helseproblemene kommer jo fra food-like substances. Men hvis du bare kjører den enkelt at er det her noe oldeforeldrene dine kunne spist, så har du på en måte kuttet ut mesteparten av dritten, da. Det er det, ja. Og der finnes jo et hakk sånn er det rundt 1910-tallet hvor man begynner med sånne industriprosesserte oljer, plutselig så finnes det sånn der altså alt sånn solsikkeolje, rapsolje, maisolje, sånne der ting som et menneske ikke kan lage olje av hvis du ikke har noe heavy machinery da. Det er jo også tilsynelatende et ganske markant skille i hvermannsen sin helse, da. Ja, altså, jeg har hørt om disse oljene, folk hater de oljene, men eller han, jeg spurte en ernæringsekspert, han mente at det var forskjell på oljer, så rapsolje var greit, men solsikkeolje var fucked up, eller et eller annet sånt. Ja, jeg personlig er liksom den oppfatningen at det er olivenolje er greit, kokosolje er greit, sånn som folk har alltid spist liksom, og du trenger jo bare å koke en frukt og så fordampe vann igjen. Ja, topp, ja. Men alt sånn generelt det som kalles vegetabilske oljer og særlig sånn olje fra et frø eller et eller annet er fucked up, mener jeg da. Ja, det går mest til olivenolje her, så men det er interessante vridninger. Kan jeg spørre? Det, ja, unnskyld, gå først. Nei, bare det slår meg. Jeg tror at noe av det vi snakker om nå, det er sikkert kontroversielt på et eller annet nivå, for det er veldig, veldig hårsjort alt som har liksom med egen kultur og nasjon og bakgrunn og biologi og alle sånne ting, ikke sant? Så jeg er veldig interessert i det der brytningspunktet der, de tingene som er så tabu, at man ikke får lov til å snakke om det, og de tingene, det som er liksom relatert til tabuet, som er tror jeg, selvfølgeligheter for veldig mange. Det, som det med hva man spiser, og hvordan man snakker, og at du er på, noen vil kalle deg nazi, liksom, hvis du er opptatt av kjøttkaker og potet. Men at man må lære seg å på en måte skille mellom det som er... men det går jo ganske fort, da. Som potet er jo egentlig latinamerikansk, og det har jo ikke vært i Norge så mange hundre år, liksom. Det er jo... Det kom jo med kolonialisme, liksom. Ja, ja. Nei, ja, det er litt random akkurat hva vi lister opp her, men
Altså på samme måte som altså for oss chili så veldig indisk. Men det også det jo britene som tok med til India, liksom. Er det sånn det hang sammen? Tikka Det også. masala er jo en britisk rett. Ja, jeg tror at det egentlig, at chili egentlig også kommer fra latinamerikanske kolonier. Ja, nettopp, ja. Ja, ja nei, altså, vi er jo en globalisert kultur. Men Og det er altså for eksempel te. Det er jo sånn det er jo egentlig kinesisk. Men tekulturen nå er jo Vi tenker på det som veldig britisk. Mye av den tegreia. Og veldig mye av den gode teen er jo fra India. Men det er jo britene som har tatt med tebuskene til India, som kan vokse der. ja, ikke sant? Men det er fordi de er noen jævla imperialister som ødela verden. Nei, men hva skal man si? Bare skyte inn, så når jeg først er på random tråden her, at jeg lærte for litt siden at var en dame fra en av de liksom virkelig mektige familiene i moderne historien, familien Braganza, som fortsatt har kongetitler i Brasil, men som egentlig er portugisisk adel, da. Det var en kvinne som jeg ikke husker helt hva heter nå, men en kvinne fra familien Braganza som starta den derre te greia med å drikke te sånn, tror jeg, som en sånn sosial greie, men særlig det å blande te og sukker. Og som hadde slaver fra Sri Lanka til å liksom røre ut sukker i teen på party, så starta hele den hypen, da. Det er utrolig hvor Hvor av og til bredt bare det ett menneske kan liksom snu eller styre utviklinga veldig, da. Altså der te kommer fra, så er det jo ikke naturlig for dem å drikke te med sukker. Så det er i hvert fall den stilen. Da har det blitt en europeisk variant av det, liksom, da. Og Vi kjører jo kulturell utveksling. Både i språk og mat og kunst i det hele tatt. Så det er klart, det å skille ut på en måte hva som er vårt, og hva som ikke er det. Vi hadde jo hele den derre SAS-reklamepakka, hva vil det si å være skandinavisk, og så videre. Husker du det? Nei, Husker du det? Det faktisk var jo ikke. sånn Det var en sånn woke-pakke, det var masse kontrovers rundt det òg, at de lagde en reklame som hva vil det si å være skandinavisk? Det er ingenting. At det var sånn, vi har henta alt, liksom, pølsa kommer fra Tyskland og jeg husker ikke hva detaljene var, men det var den der en sånn dekonstruerende, oppløsende greie om at vi har ikke noe egentlig kultur. Alt er bare et sånn lappeteppe av alle andre mulige steder. Som på en måte er en Det er jo en trendy tanke. Og det er også veldig trendy å på en måte rakke ned på vår kultur og tradisjon. Uten at det er veldig spesifikt hva som er vårt, egentlig. Altså, noen snakker jo om hvite mennesker, altså, noen snakker om på en måte europeisk og nordeuropeisk, og at vi på en måte er ansvarlig for britisk imperialisme eller kolonialisme og alle disse tinga der. Men det må på en måte være negativt til egen kultur, da. Det er en sånn paradoksal greie der. Det er både det at vi ikke har noe kultur, og at kulturen vår er veldig kjip og voldelig og imperialistisk osv. Men det der med å finne igjen et sånt positivt forhold til sin egen tradisjon og bakgrunn, tror jeg er viktig i våre dager.
Ja, det bør vel gjerne være en balanse, altså man kan jo absolutt se problemet ved å være på en måte for mye i kontakt med sin egen fortreffelighet, liksom. Ja. Og man bør jo absolutt være litt sånn ydmyk og lærevillig og nysgjerrig, vil jeg si, men det er sikkert ikke dumt å ha på en måte et fundament. Ja, altså det går an å være åpen og nysgjerrig overfor alle andre uten å hate seg selv, ikke sant? Mm. Og det er jo en sånn selvhat ut og går i forhold til vestlig kultur som er usunn. Men tror du ikke at det finnes i alle kulturer? Altså, jeg tror at det er at mange som lever andre steder i verden tror jeg vil tenke at der de bor så er det romantisering og idealisering av vestlig kultur og ikke samme statusen til på en måte deres lokale greier da. Ja, nei, altså det er jo parallelle bevegelser kan man si, for at vestlig kultur har jo tatt over store deler av verden i de siste 50 årene også, så det er litt sånn den her ideen om imperialisme, kolonialisme, det går begge veier på sett og vis. Men det er det som er rart, for eksempel altså, det de kaller woke-kultur, eller som er opptatt av å kritisere vestlig historie og vestlige tradisjoner, for å være imperialistiske og kolonialistiske. Woke-kulturen i seg selv er jo på samme måten. Den skal jo bre seg rundt i hele verden, ikke sant? Og på en måte befeste sitt verdisett alle andre steder enn der man kommer fra. Så det er akkurat som det bare er en videreføring av en trend som allerede var der. Apropos, ja, jeg ser absolutt at det er sånn der... The fucking white man, liksom, han skal ut og fortelle alle andre hvordan de skal tenke hele tiden. Ja, jeg kan absolutt se at den bevegelsen kan forbindes med en sånn følelse av moralsk hegemoni, eller overlegenhet. Men jeg tenkte på når du sa det, at det ordet woke, det er litt sånn... På samme måte som lockdown, så skulle jeg gjerne visst hvor kommer det fra å bruke det ordet på den måten. For det er åpenbart at da jeg var 15, så betydde det ikke det som det betyr nå. Og jeg mener selv å huske at altså for meg som har vært konsumert store mengder med på en måte alternativ info da, så mener jeg å huske at liksom altså hvis vi er i 2008 eller 2010 eller et eller annet, så mener jeg bestemt å huske at sånne det som man kanskje vil kalle konspirasjonsminded folk brukte det uttrykket, at man kunne lese sånn der det er den brittiske kongefamilien som styrer alt, stay woke. Ja, nettopp, ja, ok. Den frasen, stay woke, så jeg ofte i en liten periode der, og da betydde det, sånn jeg oppfattet det, alltid vær våken for manipulasjon, på en måte. Se gjennom det her, liksom. Og så plutselig så betydde det noe helt annet, men som betydde at nei, du går ikke å assume someone's gender, eller ikke sant? Det hadde jammen vært interessant å visst mer om hvem som omdefinerte betydningen av det ordet. Jeg har sett... jeg kikket ikke på det selv, men jeg en eller annen...
påstå at det først ble brukt på 60-tallet i noe sånn borgerrettsbevegelse og så videre, at det var en opprinnelig bruk av woke der. Men sånn jeg husker det fra at det begynte sånn rundt 10 år siden i forbindelse med sånn rettighetsbevegelser, kan du si, da, eller det med å, altså, det å være woke betydde at du var våken for undertrykkelsen i samfunnet. Altså, det handlet om sånne undertrykkelsesnarrativ overfor svarte og homofile og altså alle, og kvinner for en slags skyld, alle disse gruppene, minoritetene som blir undertrykt, og det er når du er bevisst på det, det er da du var woke. Og det er en sånn religiøs undertone der, det der med å sette lyset og, og være oppvåknet, ikke sant, til Men det var jo, altså det siste var jo absolutt en undertone i sånn jeg oppfattet at det ble brukt for 15 år siden da. Det make jo sense. Det men det var et annet lys man hadde sett, liksom. Der undertrykkerne var på en måte en mer eksklusiv gruppe, da. Ja, og da var det litt mer sånn konspiretta, var det det? Ja, veldig. Altså, jeg vil jo påstå at den moderne woke-greia er jo en form for konspirasjonsteori. Så det er ja, ja. Det å se, de ser alle mulige onde krefter overalt som er ute etter å ta dem på sett og vis, mer eller mindre reelle ting, så ja, nei, nå husker jeg ikke helt hva jeg skulle si, men men jeg vil gjerne spørre om litt mer ved det her å være filosof. Altså, åpenbart filosofi, det betyr kjærlighet til kunnskap. Visdom er vel egentlig... Visdom heller enn kunnskap, ja, ikke sant? Det er en grei distinsjon, det. Men du er på en måte spesialisert i noe som i utgangspunktet er forholdsvis allmennmenneskelig, da. Altså, hvem er jeg, hvor kommer jeg fra, hva er poenget med eksistensen og så videre. Det her konfronterer jo, livet konfronterer alle med de spørsmålene, enten du har filosofiutdanning eller ikke. Så det er på en måte, det å filosofere er på en måte ikke en like eksklusiv ferdighet da, som hvis du for eksempel er elektriker da. Så kan du noe som nei, folk som ikke er elektrikere, de bare kan ikke det på en måte. Og hver gang det er på en måte et sånn ordentlig elektrisk problem, så må man hanke inn spesialisten, liksom. Visst. Mens din spesialisering er jo da innenfor noe som... Det er veldig alle, generelt. Ja, alle på en måte driver med det. Og, så jeg lurer på, altså... For meg da, selv om jeg ikke har en formell utdannelse, så er jo på en måte spesialiseringen min er jo rappe. Og jeg er jo liksom helt utro, altså jeg er mye bedre til å rappe enn nesten alle som kaller seg rapper, men jeg er jo i hvert fall helt sinnssykt mye bedre til å rappe enn folk som ikke er rapper, liksom. Føler du den samme overlegenheten innenfor ditt fagfelt, at sånn at du blir på en måte oppgitt når folk som ikke er filosofer, filosoferer, fordi nivået er så lavt på det, liksom? Jeg har kødda med det, om ikke annet, men jeg har vel ikke ment det. Jeg har vært inne på sånne ting som at folk burde overlate tenking til de profesjonelle. Altså for aller første, så jeg ser ikke på meg selv som en filosof. Det er på en måte en utdanning jeg har. Så det er litt sånn... Jeg har aldri jobbet som det. Altså jeg skriver. Og når jeg skriver, så tenker jeg for så vidt. Men liksom, det er en merkelig titel i det store hele.
skulle være filosof, altså filosofer liksom de store figurene i historien som faktisk tenkte originale tanker og formet alle andres tanker med dem. Så man er mye mer filosofihistoriker enn man er filosof, sånn sett. Men når det sagt, så det... jeg har tenkt på det i forbindelse med mange av debattene rundt covid, for eksempel, så blir det, det mye snakk om ekspertise. Og det og at hvis man skulle mene noe om virus eller smitte eller sykdom, så må du være virolog eller epidemiolog eller medisiner, da, ikke sant? Og at det skaper en slags, det skaper et sånt ekspertvelde, hvor såkalt vanlige folk ikke har anledning til å mene noe om situasjonen man befinner seg i. Og når det blir koblet til politikk, ikke sant, så begynner du å få et problem, for da har du teknokrati, basically, som et samfunn som styrt av eksperter. Så på ett nivå så jeg litt sånn humoristisk på det at jeg ekspert på å tenke, sånn at folk som ikke har studert det, de må slutte å mene noe om ideer og sånne ting, ikke sant? Altså, det sånn man kan bare kutte av den typen argumentasjon, fordi fordelen med, også med filosofi er at det er en spesialisering i noe veldig generelt, som er et morsomt paradox. Så jeg er på den måten berettiget til å mene noe om absolutt hva som helst. Så, som for eksempel det å se på strukturene som oppstår rundt en pandemi, for eksempel, og hvordan selve fenomenet, ekspertise, blir benyttet i offentlig samtale og sånne ting, ikke sant? Det er det siste du snakket om, det der med å føle på at jeg er jævla mye bedre på det enn andre, det har jeg ikke... For det første vet jeg at det er veldig mange som kan mye mer om filosofi enn det jeg kan. Men jeg har min slags nisje heller, tror jeg. Og en måte å skrive på, en måte å se ting på, som kanskje er litt spesielt i Norge, om ikke annet. Men det er mye sånne rare ting som spiller inn, er det sånn der liksom, hvor smart man er og så videre. Jeg tror virkelig ikke at sånne ting som pandemien, det er ikke intelligens eller smarthet som har gjort hvorvidt folk på en måte ser igjennom det totalitære spøkelse som har dukket opp. Det er veldig smarte folk som har hatt munnbind i profilbildet sitt, for å si det sånn. Det er et eller annet som spiller inn der, en eller annen slags evne som er veldig vanskelig å sette fingeren på. I en privat samtale med, kan ikke se for at det er noe problem at jeg gjengir det, jeg bare husker det, en samtale jeg hadde for veldig lenge før noe av det du snakker om var tilfelle, da. Det handler utgangspunkt om helt andre ting, men fortsatt om det evnen til å på en måte stille spørsmål ved eller tro på noe annet enn det som til enhver tid er på en måte det offisielle narrativet. Da, mm-hmm. Da hørte jeg Nina Vitosek, jeg vet ikke om du kjenner til henne. Ja, jeg husker navnet, hun er noe sånn, hun har skrevet en kronikk her og der. Ja, hun er noe sånn professor eller noe, er det ikke det? Jo, riktig. Hun er til og med æresprofessor på Princeton, tror jeg, eller noe sånt. Hun er en høy standing i akademia, men hun har jo litt sånn vært litt sånn kjendis i Norge fordi hun er på en måte sånn, kommer fra Polen og så har uttatt seg litt sånn om hvordan nordmenn er og sånt, tror jeg. Sånn, ja, stemmer det. Men jeg hørte en gang henne si akkurat det du på en måte ikke klarte å si nå.
på en veldig precis måte, hvis det riktig da. Men hun brukte rett og slett ordet fantasi. At skille, nei, det ikke intelligens. Altså intelligens kanskje en faktor som må være, ligge til rette for at du skal skjønne det, muligens. Men den viktige fantasi. Har du fantasi nok til å tenke deg et alternativ til det du blir presentert for? Ja, og kreativitet. Fantasi nok til å kunne tro på det du tenker, altså sånn, at det en annen mulighet på en måte. Mm. Hvis du bare grunnleggende sett mangler fantasien til det, så har du på en måte støkk med å godta det du blir matet. Ja, nettopp, ja. Det rings true. Ja, det kan hende at det å på en måte skape sin egen virkelighet er mer kreativt arbeid enn man skulle tro, da. Ja, og altså kanskje bare hvordan ens eget huet funker, at liksom hva på en måte instinktet når du blir fortalt et eller annet, det å bare nikke og godta, eller det å prøve å se for seg hvordan dette feil? Ikke sant? Eller, ja. Og det kan endre seg i løpet av livet sikkert også, basert på erfaringer man gjør seg. Ja. Men, personlig så føler jeg at jeg på en måte, jeg kan ikke huske meg selv som en person som godtok spesielt lite i oppveksten, liksom. Jeg kan tro ikke at jeg hadde sånn eksplisitt god fantasi, men utover det så kan jeg ikke si at jeg var noe mer sånn som barn, var på en måte ikke kritisk til det jeg hørte på Dagsrevyen eller det foreldrene mine sa, eller ja, og for meg så det sånn, altså det jo forferdelig banalt, men jeg kan pinpointe det min egen skepsis da til, altså jeg vet at det har sammenheng med liksom da Tupac døde på en måte som, ja. Det skjedde da jeg var 17 og jeg var at the time sinnssykt Tupac-fan, ja, og så virket det som når man leste litt om det så var det veldig rart at mediene skrev om det på den måten de gjorde liksom, det var veldig tilsynelatende veldig vanskelig å i det hele tatt verifisere at han var død, liksom. Og det var tilsynelatende mye muffins rundt det her, på en måte. Altså, det er vanskelig å vite nå, liksom, hva som var sant og ikke av ting man leste på internett i 97, liksom. Men man begynte å lese ting som at nei, det en livsforsikring som ingen har cashet ut, og så lenge det ikke er gjort, så har det ikke skjedd noe ulovlig i staten Nevada og så videre. Det var min første sånn der rabbit hole på en måte da, hvor jeg uten å kanskje at the time ha noe sånn grunnlag for å mene noe om hva som hadde skjedd eller noe, synes det var veldig rart at den opplevelsen at bare media stiller ingen spørsmål, liksom. Noen burde jo spørt her, liksom. Hvis det sånn, hvis han alltid går med skuddsikker vest, hvorfor hadde han ikke det akkurat den ene gangen han skulle på Mike Tyson-kamp? Og så, hvis han blir skutt, hvorfor blir like kremert før det har gjort en obduksjon, selv om det eksplisitt forbudt? Så finnes det ikke noe, altså, det ikke noe lik å sjekke for den der. Det ble kremert umiddelbart. Og så det sånn, jeg hadde en følelse på en måte at her burde noen stille noen spørsmål, og ja. Altså, selvfølgelig så var det framstod som en viktigere begivenhet for meg enn det var i virkeligheten, for jeg var jo Mad Tupac-fan da, men han var jo faktisk en av de virkelig store musikkartistene uavhengig av sjanger akkurat da. Det forbløffet meg liksom at bare, av alle de her som har yrkesjournalist, så det ingen som vil på en måte grave litt i det her, eller i det hele tatt stille spørsmål, mens alle bare godtok det samme, og så var det bare move on, liksom.
Og før, for meg tror jeg det er sånn før og etter på en måte, at den følelsen av tillit fikk seg skudd for baden. Og man er etterpå sånn der våken for at ting kanskje ikke er som man blir fortalt da. Ja, nettopp. Nei, og det er et eller annet med sånn tillit er vanskelig å bygge opp og lett å rive ned. Så du trenger bare bli ljugd til en gang før du skjønner at du kan ikke stole på disse folka. Og... Jeg tror også at det er veldig, at tillit ofte er sånn, det fremheves jo på en måte ofte som veldig sånn positiv kvalitet. Ja, ja, ja. Men det er veldig, jeg føler at det er veldig mye infantilt i den tilliten som folk har, at man ønsker å fritas fra ansvaret for å konstruere sitt eget verdensbilde. For det er en forbannet tung jobb. Så derfor så ja, ja. Velger man å ha tillit til quote unquote eksperter. For at hvis du tok feil da, så er det på en måte ikke din skyld. Og du gjorde liksom det rette, men du slipper å gjøre den tunge jobben med å sette deg inn i hver sak, altså først sette deg inn i hvordan du setter deg inn i noe, hvordan vurderer du informasjon. Det er jo tatt ut, og det lærer du ikke på skolen. Nei, og det er så mye informasjon nå, ikke sant, at man blir jo helt lamma. Det er, man kan dra det her i mange retninger, kjenner jeg, men det første jeg kom på er en ting jeg har hatt lyst til å skrive om, men som jeg ikke har kommet så langt, som relaterer til sånn konspi-greier, til sånn flat earth-teori, som liksom er i den populære bevisstheten liksom det dummeste av alle konspirasjonsteoriene, ikke sant? At hvis du tror jorda er flat, da er du virkelig idiot. Og så har jeg tenkt på det at... For det første, for liksom noen tusen år siden, så var det kanskje bare 500 år siden, så var det helt gjengs å tro at jorda var flat, ikke sant? Det er jo sånn det ser ut. Så det var ikke idiotisk i det hele tatt. Og jævlig smarte folk opp igjennom verdenshistorien har trodd at jorda var flat. Så bare liksom det i seg selv er ikke noe god bedømmelse av hvor smart noen er, liksom. Men så er det i tillegg det der med at mange av de som, og så hvis man skal begynne å si, nei, ja, men du har jo sett bilder av jordkloden, så ser man, ja, men du har bare sett et bilde. Hvordan vet du hvor det bildet kommer fra? Og så videre. Så det er sånn... Hvis du ser litt nøyere på de bildene, så kan man jo også ofte se at det er for eksempel en sky som er helt lik, som er limt utover mange steder. Liksom. Ja. Det er ikke fikk sånn... for Photoshop... Nei, altså poenget mitt er obviously ikke å påstå at jorda er flat, at det er bare det at det å være veldig overbevist om at jorda er rund er for de aller aller fleste bare noe man godtar ukritisk på tillit, og så man har ikke noe kunnskap egentlig, man bare gjengir noe noen andre har finnet ut. Så hvis man har lyst til å være... George Orwell har skrevet en tekst om akkurat det, som... Ja, han var en spaltist i en brittisk avis, hvor han skrev om akkurat det, at sånn, hvordan det får altså, mer enn ja, en enorm overvekt av befolkningen, er det helt umulig å vite det, en eller andre veien. Ja, og jeg skrev litt om det her i en sak før jul, hvor jeg koina begrepet kontortulling. Det var et svar til det var vaktsjefen i VG som hadde en post på Facebook hvor han snakket om bygdetullinger, og han snakket om bygdetullinger, det var sånne som trodde på konspirasjonsteorier og som brant munnbind foran Stortinget og som på en måte ja, hele den klisjeen om den dumme konspirasjonsteoretikeren som ikke tror på ekspertene og ikke tror på vitenskap. Så jeg bare svarte han med
med å påpeke at for det første så er ikke han ekspert på en dritt. Han er vaktsjef i VG, og han kom fra noen lokalavis, så jeg vet ikke om han har journalistutdanning engang. Så bare for han å sitte og slenge masse dritt til folk som betviler det offisielle narrativet, er bare komisk, fordi han er ikke annet enn en nikkedukke som sitter og gjengir masse piss som han blir fortalt av byråkrater. Og så, ja, jeg la ut om det jeg kalte kontortulling, da, som det er nettopp en sånn fyr som sitter og klager på alle andre som ikke tror på offisielle historier, men som ikke har en eneste egen tanke i huet selv, som aldri har prøvd å konstruere sitt eget verdensbilde, som du sier, eller altså, som ikke har nysgjerrighet, fantasi eller interesse over hodet, annet enn å bare nikke lydig til det han blir fortalt. Så det er utrolig lite spennende. Det kan hende du får rett i 9 av 10 spørsmål hvis det kommer opp sånn, tror du jorda er rund? Ja, det tror jeg. Det er sånn, ja, gratulerer med dagen, men hvordan vet du det, ikke sant? Så det er altså det med å ha kritisk tanke og evne til å stille spørsmål og så videre, det det er en verdi i seg selv, og ofte så er det litt sånn at jeg setter i hvert fall mer pris på de folka som kanskje stiller et spørsmål for mye enn et for lite, for å si det. Og folk var så glad i å disse liksom Chartersvein, og han var så jævla idiot, brant munnbind foran Stortinget og så videre, men han var i hvert fall inne på noe mye mer enn de som gikk rundt og brukte det munnbindet ukritisk, ikke sant? Sånn som vaktsjefen i VG, som brukte han som eksempel mer eller mindre. Det viste seg jo, spørre meg, da, at Chartersvein har jo større kritisk sans og bedre magefølelse enn det han proffe journalisten i VG hadde. som bare sitter og aper Nakstad og fucking statsministeren, liksom. Altså, kan det bli kjedeligere? Det er vanskelig å vite hvor hva er aping og hva er tåkelegging og hva er koordinering og altså nå vi spiller inn det her 4. mars på bursdag til broren min, så jeg vil tro at nå har vi snakket så lenge at det blir kanskje 2 episoder, men at del 1 kommer i morgen og så del 2 om en uke. Men bare sånn for å datere når jeg snakker, så er det altså det, for det har jo da nylig eskalert i Ukraina, og avisene rapporterer om krig. Og det er jo bemerkelsesverdig hvordan det er altså mye rart at man får servert, altså klipp fra Star Wars til footage fra dataspill til, altså mye rart, som om det var ekte ny footage fra Ukraina, liksom. Men særlig er det jo en dame, en blond, litt gammel dame med som blod utover ansiktet, som har blitt brukt bilder av henne av medier over hele verden, og jeg så senest forgårs på TV2 .no, altså en trykt sak online, ikke på TV. Og det er helt sikkert at de bildene av hun, de er i hvert fall fra 2018, liksom. Ja. Hvis de ikke eksisterte før det. Så det er jo veldig merkelig at man unisont skal bruke de her feilaktige illustrasjonsbildene, liksom. Ja, den der unisone greia er ganske... En ting er at folk kan gjøre feil, men hvorfor skal alle mulige folk over hele verden gjøre nøyaktig samme feil? Ja, og dette foregikk jo under viruset om igjen og om igjen, ikke sant? At de samme jævla hovedlinjene gikk igjen hele tiden. Jeg så bildet av en gutt som døde
i tre forskjellige land, på en måte, som var, og nå har det var sånn nyhet, nå har det dødd et ungt barn som har dødd Ja, og det av sykdommen. Og det bildet av gutten var det samme i tre forskjellige aviser fra tre forskjellige land, men hadde forskjellig navn og alder, da. Jeg tror også, det har også vært noen sånne der bilder av sånne overfylte sykehus med masse senger og folk som var samme bilde i Italia og New York og liksom, Ja. ja. Altså, og at det driver og nå har det, er det gira opp til et nytt nivå med det her Ukraina-greien. Jeg kjøper ikke noen ting av det som kommer ut nå om dagen. Jeg er ganske sikker på at det er en krig. Bortsett fra det, så jeg sitter og prøver å skrive om Ukraina-greiene nå. Det er jævla vanskelig, syns jeg. Men jeg liker ikke den utviklinga vi ser akkurat nå i norsk mediebilde med den der jævla ensrettinga og den unisone fordømminga og skråsikkerheten om hvordan dette greiene henger sammen osv. Det er ubehagelig, for å si det mildt. Personlig syns jeg det er veldig rart at jeg syns Jeg det må gi meg snart, er forresten. ja, enig, men tusen takk. Nei, bare fortsett. Jeg har vel 10 minutter til. Eller noe sånt. Ja, ikke sant? Nei, jeg syns det har vært rart å registrere hvordan nærmest ingen kommentatorer eller eksperter sier noe om Belt and Road Initiative, som jeg oppfatter som det soleklart viktigste. Altså, man er veldig, veldig godt i gang med å bygge opp igjen det som het Silkeveien i gamle dager. Og så fort den står ferdig, så er det en enorm omveltning av verdensøkonomien, der eksporten fra Kina ikke lenger må gå sjøveien, og dermed ikke er utsatt for amerikansk kontroll. Det er den soleklart viktigste enkeltfaktoren på vei mot detronisering av det amerikanske hegemoniet. Det virker for meg veldig åpenbart at det her er en så enorm, det er den største, på en måte, faktoren. Altså, alt som skjer i det området nå, er nødvendigvis primært en forberedelse av Belt and Road. Og jeg ser det i samme lyset som at USA bare plutselig ga bort Afghanistan, liksom. Og jeg tror at nå altså, ingen er de som veit hvordan det her skal gå. Jeg tror at de er veldig lite interessert i å ha et Nato-kontrollert Ukraina midt oppi det opplegget her, da. Så man rydder problemene unna veien, liksom. Og for meg framstår det som et sånn et show der på en måte krigen skal legitimere at Vesten på en måte gir fra seg Ukraina, da. For at det kunne jo ikke bare skjedd uten en krig, på en måte. At nei, vi godtar det, på en måte, dere kan ta dem, liksom. Men Ja, de trengte et påskudd, men hvem er det som bygger den veien i så fall? Altså, jeg føler ikke helt. de som bygger veien, det er jo et samarbeid mellom Kina og alle landa på veien, på en måte. Altså, det går Ja. gjennom Kaukasus. Og så har de jo litt forskjellige forgreininger med hvordan de kan levere til Europa i enden av det, på en måte. Men blant annet til Odessa og så videre med båt eller Men alle land på veien er med i planen, og prosjektet er jo kommet langt. Det her er jo, det er ikke en idé, på en måte. Det er kommet langt i virkeligheten. Det er til og med sånn at en fun fact er jo at Erik Solheim jobber for Belt and Road Initiative. Og han har en egen Twitter-konto som er eksklusivt dedikert til ass-kissing av kinesiske regimet. Ja, Der stemmer, han han tvitrer ofte, på en måte, om forskjellige ting som forherliger kommunistpartiet, liksom, da. Men det er klart at det her er veldig nært forbundet med kontroll over den viktigste handelslinja i en ganske nær framtid, da. Ja,
Altså, det eneste man kan være helt sikker på, ikke sant, det er at det som er det offisielle narrativet, det er aldri det som egentlig foregår. Det er bare sånn, det er regel nummer én. Og når man ser alle parallellene til for eksempel hvordan Irak-krigen ble solgt og så videre, sånn som den her gal diktatorpakka med, jeg husker, Saddam Hussein, ikke sant? Han er en gal enkelt individ som gjør at vi må agere sånn og sånn. Og nå er det liksom Putin som er koko, og som gjør det her bare ut av det blå. Ikke sant? En absurd virkelighetsbeskrivelse som dritmange folk bare kjøper til samfunnsdebattanter og alt mulig. Ja, Putin har mistet huet. Og kanskje han har mistet huet litt grann, liksom, men altså, og det å kjøpe liksom, hva amerikanske myndigheter selger akkurat nå, det er altså, hvor historieløs går han å være? Det trenger ikke gå mer enn 10 år bakover, liksom. For Libya og altså, Afghanistan, Irak, altså, vi kan aldri stole på en dritt de folka sier på talestoler. Og at den der ville interessen amerikanerne har hatt for Ukraina og presse NATO inn på alle kanter mot Russland, fischer som faen. Og det har i hvert fall ingenting med å bygge ut demokrati og at disse statene har rett og lov til å velge sin egen utvikling og bla bla bla. Akkurat som amerikanere. Når det gjelder akkurat det med amerikanske interessen for Ukraina, så hvis noen vil vite mer om det, så går det jo an å lese, det er Halford McKinder, han heter han som regner som grunnleggeren av geopolitikk. Han har jo lagde det som har vært toneangivende for amerikansk utenrikspolitikk, som heter Heartland Theory, som kort sier at he who controls the heartlands controls the world island, he who controls the world island controls the world, og the world island er Europa og Asia, og the heartlands er jo på en måte Østeuropa, og Ukraina og Krim er jo midten av midten på en måte, og regnes som det strategisk viktigste området i verden da. Var det han som sa at med Ukraina så er Russland en stormakt, og uten så er de bare et stort land? Jeg tror det var et eller annet sånt. Kan jeg ikke påstå, det kan godt hende, men det tør jeg ikke å svare ja eller nei på. Men han har også sånn der det kalles 5 geopolitical politics, så er Ukraina på toppen av dem alle. Jeg kan ikke påberope meg noen sånn stor kunnskap om akkurat det, så, eller om det som Russland, Ukraina, USA, bla bla bla. Men det eneste man ser nå, det er liksom hvordan informasjonen ensrettes, hvordan det igjen er sånn at det er bare en ting som er greit å mene, og hvordan folk er jævlig skråsikre, og at det blir flagget veldig mye sånn luftige verdier og moralske standpunkt, som på en måte er helt fjernet fra liksom, den konkrete situasjonen på bakken, kan du si. Da. Og hvis det er sånn at Putin har klikket litt, så burde jo folk gå stille i gangene som bare faen. Og at Norge driver og skal sende våpen, og at folk er sånn, vi skal flagge med Ukraina overalt. Og bare, de tror ikke på hva de selv sier. Hvis du tror at Putin er en koko-diktator med atomvåpen, så må du, da burde vi faen meg bare sette oss ned og holde kjeft noe helt jævlig. I stedet for å drive og flagge og vaie med heia Ukraina og... Nei, altså, enten så tror de ikke på det de sier, eller så skjønner de ikke hva de selv gjør. De skal drive og provosere en madman med 2000 atomvåpen. Det blir helt oppgitt. Jeg håper virkelig det er en større plan bak der, sånn at det ikke er oppe til tilfeldighetene hvorvidt vi havner i en jævla atomkrig ut av det. Nei. Skjønner du? Jeg skjønner. Heldigvis er det noen av oss som er så gærne at vi ikke tror en dritt på at det finnes atomvåpen heller, men det er en helt annen samtale. Ja.
Det har vært utrolig fint å høre på alt du har delt. Tusen hjertelig takk for praten. Like så. Det var kult. Det var mange morsomme spor og mange veier vi gikk som jeg ikke forventet, og det er ekstra kult. Vi snakkes. Det gjør vi.